Noe ser jeg for meg og mer. Noe står som spikret i hukommelsen. En episode husker jeg av denne grunn. Og skyldes ligner på det en stund. Na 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 na. Ser mormor utenfor sitt eget hjem. Tror det kan ha vært i 1965. Jeg sitter bak i bilen som skal til å gå. Det var vår første bil, en enkel grå Renault. Jeg snur på hodet, ser at mormor står og vinker, tror det var en tidlig vår. Mormors uttrykk husker jeg av denne grunn. At å skilles minner om å dø en stund. Na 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 na. Husker ingenting av kjøreturen hjem. Kanskje var det ikke engang 65. Men minnes noe av en enkel grunn. For å skilles ligner på. Na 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 na.